It's a release and then you ask them. Hi. Hello. Marcus. Hi. Hello. Brother. Nice to meet you. Nice to meet you. Nå skal vi sjekke kameraene. Hun er veldig interessant i fotball. Lær henne et par triks. Triks, du? Ja, så, noe enkle triks. Ja. Super. Hun er syk god. Try to catch the ball. Come on. Yeah. Jeg ble helt svimmel. Hei! Faen, altså!